Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Dette må være bygda de har markert på planen. Jeg må finne politistasjonen. Dokumentene nevnte noe om under bakken.
denn nicht einfach Geräusche? Jemand sagt, was es war. Ich bin nicht fertig. Irgendwas. Ein Geräusch, oder? Der Metalllücken. Det här, jag måste ödelägga allt. Bara två städer igen. Ganz mieses Gefühl. Scheiße! Oh! Ah! Wir sind getroffen! Wo sind Sie hin? Oh! Nee! Ah! Oh, Granate! Komm, Soldat! Ah!
De laster tungtvannet over I lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Vielleicht. Vielleicht sollte ich es lassen. Ich weiß nicht. Man muss immer beide Seiten. Allein stehen, wenn es kann man nicht. Der Kleidungsmord ist